Norum Hotell har i mange år vært eid av Skaugen-familien, og driver av hotellet har vært Rica Hotels. Nå er hotellet solgt til Frogner House, og vil fra 1. mars skifte navn til Frogner House Norum Hotell. Nå skal du få møte Arne Bertelsen, som er sjef for Frogner House. Gratulerer med nytt hotell. Det er store sko å fylle etter Rica Hotels. Ja, jeg synes det er utrolig spennende å kunne endelig få åpne vårt første hotell. Frogner House har jo da 9 adresser i Oslo nå. Dette blir vår 10. adresse. Vi har 280 leiligheter, og nå får vi endelig våre 57 hotellrom. Vi er jo veldig glad i å samle på gode adresser, og så Pyggelig 53, det kommer til å bli som hånd i hanske for vårt konsept. Vi kommer til å dra mye av den stemningen vi har inne hos oss på Frogner House inn her. Men allikevel så har vi noen sko å fylle etter Rica, og det skal vi være ydmyke på. Men vi skal gjøre vårt beste, for dette kan bli kjempebra. Nå er vi et helt team som jobber her med å få alt på plass. Det er mye som skal gjøres, men vi er ute. 1. mars flytter vi inn. Skiltene kommer opp på fasaden, og det kommer svær trailer opp med alt det vi skal ha inn her, som er våre produkter. Når vi har nå blitt varme i trøya her, og det her får litt bedre flyt, så begynner planleggingsprosessen med en renovering. Når det blir gjort, det er litt usikker enda, men vi skal bli kjent her og sette full fokus på det som er her i dag, før vi renoverer. Parallelt så jobber vi med å finne en god samarbeidspartner på restaurantsiden. Egon, som har vært her i mange år, har flyttet ut. Men det skal vi finne, og vi har troen på at vi skal finne en god partner der. Med en så flott adresse så er jeg sikker på at det er mange som vil stille seg i kø for å snakke med dere om den driften. Så lykke til, Arne, og tusen takk for praten. Ok, tusen takk.